Street Style Haircutting 2019 er en workshop som tar for seg hovedsakelig klippeteknikker, men også at du får stylet det ferdige resultatet som du har gjort på kurset. Vi jobber step by step, sånn at vi viser ett step av klippen, og så gjør du neste step. Sånn at du på en trygg og faglig måte får med deg hele frisyren, og kan gjøre den når du kommer hjem i salong direkte.